Velkommen til Kveldstanker, denne fantastiske sensommerkvelden. Får vi nesten kalle det. altså, For det var helt fantastisk herlig å sitte her ved Lysetjern i kveld. Det, det, sola den bare steker på, som du ser. Og Trixie sitter ved siden av meg her. Uh, skal vi se. Skal du være med på filmen til uh, kamera, Trixie? Skal vi se om vi får henne med. Ja, hun er med der nå, tror jeg. Ja, det var noe trafikk oppi her, så hun syntes det var litt spennende. Men jeg får bare si til Trixi at Trixie, de kjørte videre. De kjørte igjen. Ja. Så er det. Hun skal passe på vakta òg. Du du, har sett det. du som har fulgt med på disse kveldstankene tidligere, vet at Trixi er min vakthund, vet du. Stor og, og mastig. Ja, det er bra, Trixi. Ja. Ja, hun, hun gir seg ikke. Men i hvert fall tilbake til mine kveldstanker. Da. Så sitter jeg her. Det er en fin dag. Det er jo fantastisk å sitte her ved, ved sjøen. Og bare nyte av altså, det herlige livet. Mandag er jo min ledige dag, så det har jeg fått nyte til fulle denne dagen. Og nå sitter jeg her altså på kvelden og har det helt fantastisk herlig. Håper du har vært ute i dag du med. i hvert fall hvis du bor her i nærheten og eller har et sånn strålende vær som vi har, hatt og har her denne kvelden det, det, eller denne dagen. Det har vært fint hele dagen. Så, så det er, det er fantastisk, fantastisk å nyte av disse dagene. Det er godt å vite at Gud er med oss gjennom alt. Iblant så opplever vi å få svar som inntil vi gjerne vil ha. Eh, saker og ting blir ikke som vi hadde planert. Eh, saker og ting går helt på tverke. Eh, så et, et innlegg i dag. Eh, jeg skal ikke si hvem det var, innlegg på Facebook. Eh, men han skulle starte dagen med å kjøpe, dra en slepkjerra. Hvorpå denne da, eller kassa på denne lille slepkjerra hadde losna helt i alle sveisefestene fest, og, og ramla av bakover. Over nå, han det. Og det det kan bli sånne dager iblant, der alt på en måte ser ut som det bare går på tverke. Og ingenting blir sånn som vi hadde tenkt og forestilt oss. Men midt i alt det, da, så tenker jeg at det er godt å få vite at Gud, han tar imot oss. Han sviker oss aldri. Han forsvinner aldri. Han er der alltid. Jeg tror jeg har beretta deg en kveldstanke innan, men det var en amerikansk affærsmann som hadde en affære. Han var kristen og tenkte mye på dette. 'Hun kan ja få vitne om Jesus gjennom min affære.' Jeg vet ikke riktig hva han solgte for noe, sånn men det var liksom ingen kristne, kristne affære sånn sett. I En dag så kommer det opp med en affisj på døren inn til denne affæren. Og på denne affisjen så står det 'Hvis Gud er langt borte, hvem tror du det var som gikk?' «Om Gud er langt borte, hvem tror du Det var som gikk?» Det ble mange som stansa opp, opp framfor denne affisjen og denne døren til den affæren. Og leste og fikk seg noen tankestellere. Om Gud er langt borte hvem tror du det var som gikk? En sånn Gud er det vi har med å gjøre. Om du og jeg kjenner at Gud er langt borte, så handler det ikke om at Gud er langt borte. Men det handler om at vi kanskje har vendt ryggen til Gud. Eller så handler det rett og slett om det at vi ikke makter med å se Gud. For iblant så kommer livet og tar igjennom oss og møter oss med en sånn styrke, og med en så kraft, at vi intet får tid og makter helt å kjenne efter hva livet, eller livet er, og, og hva livet bærer med seg. Vi kjenner oss overrumplede, vi kjenner oss overveldede, og vi kjenner oss ødmjuke og små. Eh, kanskje mest små. Kanskje alltid, ikke alltid så øydelegge, men, men vi kjenner at det, det Livet, det drabber oss på noe vis iblant. Eh, ja, hei, Triksi. Oi, oi, oi. Triksi ville komme opp og være med på, på TV. Oi. Har også surra seg fast også? Sånn. Det er klart du skal få være med på filmen, Triksi. Ja, det er klart du skal få det. Eh, og jo, men eh, livet, drabber oss, eh, livet drabber oss, som sagt, iblant. Og, og det Det kan gjøre vondt, altså. Det kan gjøre virkelig vondt når livet drabber oss som hardest. Eh, og vi inte vet riktig verken ut eller inn. Og jeg bare Jeg ja, har erfart det er i mitt liv. Eh, og, og jeg vet at mennesker opplever det eh, hver eneste dag. Det er ikke at jeg møter mennesker som opplever det så i dag, det gjør jeg ikke. Men, men, men livet det går ikke alltid på reis, altså. Iblant så blir det problemer, iblant så blir det svårigheter, Og iblant så kjenner vi oss hoppløst oppgitte og oppgivne. Og vi kjenner at alt på en måte går imot oss. Da er det én plass vi kan få komme til. Trøst, trøst mitt folk, sier deres, deres Gud står det i profeten Jesaja. Trøst, trøst mitt folk. Og så er det fra Gud til deg og meg, du som kjemper denne dagen. Du som tykker at dagen ikke ble som du hadde ønska det. er en trøst hos Gud. Det, en trøst Gud. det er en trøst i Gud. Det er en trøst i Jesus Kristus som vi kan få lov til å klamre oss fast til. Som vi kan få lov til å hvile i. En trøst om at Gud, han bryr seg, han har intet glemt deg, og han er alltid hos deg. Det hinter ofte at Triksi bruker å hoppe opp på mitt fang når vi sitter ute i skogen. Eh, men jeg innser nå at eh, jeg, jeg tror jeg vet hvorfor. Fordi det er en del myrer rundt på marken her, sånn. Og myrer tykker ikke Triksi noe særlig om. Så, så vi satte oss på feil plass, Triksi. Eh, og jeg kom til å tenke på det nå når jeg satt her og prater, at eh, Myror, vet du hva de de, er triks, de klatrer inn i, i, i føttene eller bena på Triksi, og så, så biter de, tror jeg. Eh, I hvert fall så blir de veldig urolige når det er myror og sånn som kravler oppover bena på henne. Eh, og det kan vi bli også. Eh, og, og Iblant så er jo livet sånn at det biter oss litt i bena Det biter oss, og det gjør litt vondt. Eh, og vi blir urolige, og da kan vi få lov til å oss, eller klatre opp på fanget til Gud. Eh, og få lov til å være trygge. Trikset har de skjønt nå. Hun elsker sola, og elsker å sitte på fanget til huset. Så, så dette er jo helt fantastisk. Det er det beste som er, og jeg tykker om å ha Trixi på fanget også. Og Så får vi jo lov til å være på film også, Trixi. Ja ja, det får være så å rede om. Men vi tykker om i hvert fall å dele av det som ligger med meg på hjertet. Og i dag så, så, så var det dette trøstens ord som jeg ville gi etter deg. Et trøstens ord fra Gud selv. En trøstens ord om at du er ikke ensom. Du er ikke overgiven. Eh, Gud, han vet om deg. Jesus, han ser deg. Og Den hellige andre er hos deg. Eh, han omslutter deg på alle sider. Han er hos deg, og han vil hjelpe deg. Og han vil gi deg alt av det gode han har å gi. Oppmuntring, trøst og hjelp på veien framover. Skal vi be til sammen? Kjære Jesus, jeg bare takker og priser deg for at eh, du ser oss også i de svåre stundene. I de stunder der alt ser mørkt ut og hoppløst ut, så er du der. Og som vi sjunger i sangen 'Noen stans blant alle skugghorna står Jesus'. Og vi takker deg for at det er en sanning, Jesus. Og vi takker deg for at du er der hos dem som sitter og ser på dette her og lysner til denne kveld, disse kveldstankene i kveld. Som kjemper og strever og har det sårt og tungt, Jesus. Jeg takker deg bare for at du ser til dem. Må du røre ved dem og vare dem en ære med din gode, helige ande. Med din omsorg, med din kjærlighet og med din nåd, Herre, så som bare du kan. Låt dem få lov til å kjenne din nærhet på en særskilt og spesiell måte denne kvelden. Jesus, jeg bare legger det alt sammen i dine mektige hender. Og Så ber jeg som jeg alltid bruker å be på disse kveldstankene mine, om at du skal få sove godt i Jesu navn når den tid kommer, og må Gud velsigne deg. og... Eh, vi skal sitte her og nyte litt til. Og så skal vi få lagt ut dette her på eh, YouTube og hjemsidene til Bengsvåg misjonskirke.se, og, og på Facebook og Instagram. Ja, ja, alt. Overalt hvor vi kjenner at vi har en mulighet til å legge det ut. Der legger vi det ut. Og så eh, ses vi kanskje i morgen, om du vil, og om Gud vil. Eh, og så, så til da så får du ha det riktig bra. Hei da.